Ja. For 3 år siden så gjør det nekrar feminismusstunder. Jeg har alltid blivet 25 til et eller annet. Og jeg følte så at det eggvillige, tiltrångt, og jeg har samfunnet i det at sette tingene opp på plass. Vi Guds år. Guds år setter tingene opp på plass. Jeg må nevne det at jeg akkurat ser ut av nett noen for en 2 døven siden og en unga gifta amerikanska kone, 32 år. Hun stående under kanal ut av YouTube, hun heimagengande husmauer, hun mauer av 2 bøtnen, og hun vil leva et hardt liv, hun ikke tryggvande. Men hun skjeltar alt av, hvordan lengt ut i alt og hvordan ui gelluttar allar hennara vinkoner og ikke skiludamon, hvordan der utnyttar sånne menn, bare til å bli på veien, og så i ratten vitt dem, beskyldet der for at hava nei til der, tar der slett ikke hava gjørst det. Og annars bare for at få baden vitt dem, og så bare mjölka dem for penger. Og så bare en kjeika træt, og et annet baden, og så mjölka dem for penger. Der atlas har ikke blivet ordentligere. Hon kallar det for hårer. Hårer. Det kallar jeg det for glatt vekk for jøsene. Og nei, jeg pura forundra over irriteras. Purast altså. Og allt satt som hon sier, skal si det til at når hon var vreka av sine mamma henne var fullstendig håpløs, og papen var stoffmisbrukare og alkoholikare, så hon var alt til ommesun og abbasun. Det vil si, hon finner ikke fra bandsbøyni av ter gamle møyningarna inn, og hon finner ikke en mann som arbeider og tjener, og så sier hon bare, vars kvett, hvis det alt leivet her, så vil jeg bare være hjemme og passe bøttene. Til det som, og hon sier at det det som jeg føler som at jeg øye som mamma gjerra. Skapt til det her, sier hon. Og han vi glad og sjálvande. Det gift i 20 år, og hon sier hon omkant for uttrykk, det ikke drømt om å være. Hon ordentlig opp alt. Ordentlig opp alt. Og hever bibelskar møyningar. Bibelskar møyningar, varst du, til til at mentanen her i Vestrøymenen, siden reformasjonene, mentanen, hoksanen, og reformasjonene, altså til grunnt av Bibelna. Og faktisk mer at reformasjonene, til faktisk mer ikke vitt jo heller. Jeg vil skulle le okra lov, bygge okra lov, etter så som Guds år sier. Og til det som man gjør de gamle døven her i fargen øysene, og familiene var sterskar og høylstøptar, og hildo, jeg har sagt det før, at jeg var blevet 11 eller 12 år, og jeg første før hørte til at 2 skulle skiljast. Jeg ser at det under fallsteg. Jeg vet ikke akkurat rydde og anker fortalte jeg til, jeg minnes hvordan alt ble bløyk, og munnene førte opp, og det ble tøgnet 2 minutter, det var som om anker var deier. Det var akkurat som vi fikk alle spanna av kalden vatten om man i vrokken. Atmosfæren brøttest, jeg måtte lust, hva hendte her? Man følte det. Skiljast. Altså, hva hoksar hun fyrir seg? Sjálvande var det en heks som romte fra sine manne. Det det nastan alltid. Nå fer jeg at gjøre nekrar mannsstunder. Jeg sier til kun mannen, var det sørst, feminismestunden, rakka jeg nyer og eller sette hei feministunnen, ressoka teisonen og heksonen, og hårenen og atlentoy, altså hvem vil jo heksonen her. Men nå får jeg gjeva til kun mannen, og særlig til kun kristne mannen, stål i bøynene. Jeg får si at jeg kunne vise at jeg kunne, og i Guds åre, hva er god, hever givet til kun, og sett til kun til, og atlet til kun til, og lurste etter tog, og takk det inn ut i hjertet, og skudja alt annet. Til alt annet som sier noe annet lign.
Vi leser først, og den første stunden snur seg om at mæveren settur av gode at stjødna. Han setter av gode at stjødna konesøyne. Han setter av gode at stjødna husesøyne. Han setter av gode at stjødna landene. Det første konesøyne til Genesis 3:16. Genesis 3:16. Vi kvinnorna sier han vil størlige markfald at tunna sorg og tunna framelding. Og i sorg skal du bæra fram bøten, og tunn tra skal være til ektamanns tunns, og han skal stjødna iver tær. Så at javnstøvnevnden i havn, hon kan eta lorst. Det ikke javnstøva. Fra Guds egna munne så hever God sett mannen at stjødna konesøyne. Nu leser jeg i enske King James. Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. To rule, til stjødna, til en kongur, en presidentur, og en forsettsråherre. Han han som stjødnar, han efsta vald. Det ikke javnstøva oi tjunabanden, eller mittlen mannen og konu hans herra. Mæveren settur av gode at stjødna konusøyne. Om det kun loika det til oi til mer loika fort Guds årsida. Og altså en bibeltryggvande mævor. Javnstøva fører alt ut i lorst, og javnstøva oppløyser tjunabandet. Javnstøva fører inn anarki og klantur. Andre mævor som i ordan finnes jo i tog, at kona ryser og pomse, og begynner å hundse han til, og at bestemme over honom. Andre mævor. Så leser vi 4 Timotheus 3:4. 4 Timotheus 3:4. 4 Timotheus 3 snur seg om biskopsembete. Biskopen den hakste og i en stedbundnare menighet. Han kan si han hyren. Eller til at han stovnaren og en ungur, så han blevet gammal kanskje, eller eldre, og så teker han ungur vi som kanskje praktiserande hyren, men så biskopen en som viser og gammal, og som her, som lukka som en av de eldståisene. Så sånn skilje at her i ødelen føren. Men God sier til, og i vers 4, at det skal være ein som stjødnar vel sønnen egna huset. Stjødnar, one that ruleth well his own house. Enska King James. Fyra Timotheus 3:4. One that ruleth well his own house. Her det samme ord i atur, ruleth. En konkur stjødnar, en presidentur stjødnar. Til han som hever raurivisen i hånd, til han som sitter og styrer, til han som stjødnar, til ikke konan, til ikke til allmenna, til ikke badnaveren til at paven var det, til mæveren og i sin egna huset, som stjødnar sønnen huset. Til god til å sette han av stjødna, i sin kone og i sin huset. Han husherren. Han hakst i husen hon. Lät du ongan teka støyre i her, eller knulva til av traunen i til negna huset, til konkur her. Ein som stjøtnar vel sin negna huset, hevande sunne bøten og i undergivne, vi atlar saumasemme. Hvor det så viktigt, hvor sier God at tar hakst og hyren og biskopen skulle være firemyndalig og stjøtnar vel sin negna huset, tog at det mynden, det tjattnen i møgnjøtene, til tan mynden, tan firemynden som ødel og i møgnjøtene som sitter her, halvtrus, 100, whatever, som de hittar på, som tan mynden de får inn i sitt hjärsta, og hette det som God vil, så løsne det
de eldste i møgnhøytene, så som det de løyande. Ok, hetta er det som Guds ord sier. Så om de ikke så sier Guds ord det allikevel. Hetta er det som Gud vil. At mæveren skal være en som velfører for stjøtna. Han skal ikke være hundsaver av konusøyne. Nå, han skal stjøtna som egna huset. Ja. Og til samanborar, så vil jeg vise at i 4 Timotheus 5:14 stender nekka anna om konuna. 4 Timotheus 5:14. Jeg vil tessvegna at hinnar yngre kvinnor giftist, øye bøten, løye huset. Les det her i ensko. 4 Timotheus 5:14. I will therefore that the younger women marry, bear children, guide the house. Hugsa der guide og imun til rule. Rule til konkurren. Og guide, hva det er? Ja, det at passa, røtja, heva tan dagliga reksturen. Jeg sørger for at nok i kølskapen, jeg sørger for at alt vaska og rønt inni og alt det forskjellige. Det det som God vil vitte kun. Det som kallar det kristen. Det færre ut i anarki, til det var fyllt, hamsins røtten, og det var ikke studeret til Bibel. Nå er jeg kommet å se at du kan sannlaga om hese ting, og jeg fylgje hesson. Det halsebøt. Jeg viser det kun atter til der gamle gøtene. Der gamle gøtene, som der sanno og røyno og røtte gøtene. Og så det 3 punktet til at God vil sette mannen at løya eller stjøtna og i landen. Det vil si boinon og landen. Jesaja 3:12. Jesaja 3:12. Hva følger møyne vi vøyker? Bøtten torra kuarar, og kvinnor stjøtna ivertøymon. Og folk mot de som løya til elva til at færa skøyvun, og øya ved rasatøyna. Det satt i ensko. Det Herren som sier det til sjálfur. Minst hva han sier i Genesis 3:16, at han setter mannen av stjøtna over konene. Og her det kappa høttene. Bøten stjøtna til seg unger avvitar, unger første tjuvene som unger vita, som bare bøten, setter av styr av landet og koner. Det ikke rett. Det ikke rett. Enska King James. As for my people, children are their oppressors, and women rule over them. Det er altså kvinner stjøtna over mannen, mennen har ikke langt valgte. Kvinner känsloriknar, fafångtar, stoltar, huggmöjar, bortar, kvinnor, stjøtna over mannen. Det stjøtna ikke kone over mer. O my people, they which lead thee, cause thee to err. Ja, kvitt her. Ja, men hva det som løyer deg? Til bøten, unge menn og kvinner. Tog for at det skøyv, og til å ivergive herrens minster, til å ivergive herrens ved, til å ivergive herrens måte å gjøre tingene på, enn tog i møgnøyden og det. Og jeg standet i øtlene med, og jeg vrekker det alt, og standet fast ved Guds år, og kun gjøre det kun til, om det kun damer til å ta mot det bare finne det kun til. Gjør så vel.